Status på Lysetek. Himla mye kaos og himla mye gøy. And go. Jo, det er nok så bra oppmøte. Det er fullt liv. Står på, selv om vi har mistet strømmen i 2,5 time. Hva er bedre, konsol eller PC? Konsol eller PC? Konsol. Ja. Konsol eller PC? Hæ? Det er iPhone eller Samsung da? iPhone. Har du måttet bruke dine sanitetiske skills der inne? Absolutt ikke, men skyteferdigheter mine var ikke så gode som jeg trodde. Nei, men det går bra. Jeg fikk juling. Ja. Ok, så nå skal jeg forklare litt om Torreland her. Så Torreland, det er et sted der unge mennesker, store og små, samler seg for å game. Inn i det rommet der, og inn i det rommet der, og hele siden der. Der har vi laser game. Si hvorfor Torreland er veldig kul. Fordi det er mye kule folk og god stemning. Men det beste med Torreland, det er jo ikke bare gaming. Det er jo veldig mye sosialt, vi har aktiviteter, vi har laser tag, ikke sant? Og så nå har vi besponset Pizza Bakken i tillegg. Så er det med å si at Torreland, det er sted for unge. Applaus! Gjennom applaus da!